Æsj! Herregud, går det fint? Går det bra borte i kroken der, eller? Ja! Men jeg skjønner hvorfor de gjør det. Vi flytter Mulla Krekar til det eneste stedet han ikke klarer å uttale. Det er jo det de gjør. Det er ikke mulig å drive terror når du ikke kan si hvor du er. Hjertelig velkommen til bursdagfeiringen. Er det noen som vil feire bursdagdag? Jeg vil bare si tusen, tusen takk for hver og en av dere som har kommet hit for å være med og feire bursdagen til Beitostølen Resort, 50 år. Og avduking av bronsestatue av Steinar Håvid, som er far til Bjørnar, og mitt navn er Atle. Til å avduke så er det to personer som betydde veldig, veldig mye. Øyestenen hans, Emma og Fredrikke, barnebarna. Er dere klare? En, to, tre! Vi feirer jo 50-årsjubileum for Beitostølen Resort, men i tillegg så er det også dette hotellet her, flotte hotellet her. Det er også 50 år i år. Og de som bygde det, det var Aslaug og Carl Flåten. Og vi har vært så heldige å få med Carl Erik Flåten, som er sønn av Aslaug og Carl, til å komme med en hilsen. Vær så god, Carl Erik. Så jeg bare sier lykke til videre med de neste 50 årene, som dere sa. Det er en stor glede å stå her i dag. Vår eneste og den aller beste trubaduren, Inge, hjertelig velkommen! Jeg satt og sov på tog mot vest. Sove på tog er noe av det jeg liker best. Så drømte jeg noen drømmer som gjorde meg trist. Noen venner av meg, slik vi hadde det sist. Is på en rute, uten storm. Damp fra noen klær, rundt en glødende orm. Frost røyk fra døra, det var venner som kom. Og en bitter søt sang.